Velkommen til deg, Erik Dugstad, og vær så god. Takk skal du ha. Takk også til Guri for et veldig god innlegg, og jeg synes det er hyggelig å få muligheten til å supplere med litt informasjon knyttet til det som går på fornybar energi. Den utviklingen vi ser i USA, hvor vi jobber som en rådgiver for fornybar energi og innenfor kraftsystem og energibruk, på lik linje med det vi gjør her i Norden. Så det ble jo nevnt noen av de forskningsinitiativene da, som vi også deltar i, og det er klart at det å tenke teknologi og investeringer tror jeg er en viktig element i den utviklingen som både har vært og som vi ser fremover i USA. Noe av bakgrunnen som også Anne nevnte er jo at vi hvert år lager et Energy Transition Outlook. Og det er en rapport hvor vi beskriver utviklingen innenfor energisektorene globalt. Og det er drevet fram av at omtrent 70% av vår virksomhet er rettet mot energibruk i en eller annen form. Vi har tre forretningsområder og også da tre fagrapporter som viser dem her innenfor det som går på fornybar energi og kraftsystem, olje og gass og maritim. Og så representerer de tre største forretningsområdene innenfor DMVGL. Og jeg vil benytte tall fra da Energy Transition Outlook, men jeg vil også lene meg på en del av det som kommer fra den amerikanske energiadministrasjonen eller informasjonsadministrasjonen. Så først så kan man si at Trump har ikke hindret den videre energiomstillingen i USA. Han har rullet tilbake mange av de positive politikkområdene som var gjennomført under Obama-administrasjonen, blant annet knyttet til utslippsspørsmål, for å kunne legge til rette for en raskere utvikling av de fossile energikildene. Her har jeg tatt med et bilde fra EIA som viser den historiske utviklingen i sammensetningen av total energibruken i USA. Og det vi ser i dag er at vi nå er på et nivå innen bruk av fornybar energi som også ligner på det som var på begynnelsen av 1900-tallet. Så med 11% av energibruken dekket av fornybar energi, så er det lignende som det vi så tidlig på 1990-tallet, men da var det biomasse og vannkraft som gjorde seg gjeldende, mens nå ser vi at det er en sterk framvekst av vind og sol som driver for den endringen som er i ferd med å komme. Bildet her viser jo også at det er en sterk nedgang i bruken av kull, som har vært dominerende første halvdel av 1900-tallet, mens det er da olje og gass representert her ved de blå og røde feltene, som er dominerende innenfor energiforsyningen i USA i dag. Hvis vi ser på kull spesielt, så her er det en graf for da bruken av kull innenfor kraftsektoren, så ser vi at Trump har ikke klart å gjøre kull great again. Nedgangen innenfor kullbruk den fortsetter. Hvis vi sammenligner med 2016, så er det omtrent en halvering i bruken av kull. Det her er innenfor kraftsektoren, hvis vi også tar inn det som går på industri og annen bruk av kull. Der har det vært en litt svakere nedgang, kanskje en 20% nedgang, hvis ikke, og kanskje enda mer hvis vi korrigerer da for korona, eller ikke korrigerer for koronasituasjonen. Så kullforbruket har en klar trend nedover, og det er drevet fram av den konkurransesituasjonen som er med andre energikilder. Hvis man så på det forrige bildet, så man at det blå, lyseblå feltet det var i ferd med å bli større, og det er også noe av den sterkeste driveren for nedgangen i kull. Det er at gassprisen har vært lave og har da presset ut kull innenfor kraftsektoren, og gir seg annen område hvor kull brukes til varme. Litt mer spesifikt på fornybar energi. Så ser vi at det har ikke vært en stopp i utbyggingen av fornybar energi.
Det bildet vi ser jo at teknologikostnadene faller. Vi regner en 19% reduksjon per dobling av kapasitet innenfor solenergi, en 18% innenfor batterier, som er viktig i forhold til elektrifisering innen energibruk, og en 16% innenfor vindenergi, som er litt mer moden. Her en graf som viser da utbyggingen av vindkraft på hvert år innenfor vindkraft i USA. Og det vi ser at ja, vi hadde en liten nedgang fra 2016 til 2017, noe usikkerhet i hvordan markedet ville utvikle seg, men så har veksten og utbyggingstakten for vindkraft tatt seg opp igjen. Når vi ser på 2020, så ligger det an til å bli det sterkeste året noensinne. Og det er både drevet av at vi får lavere teknologikostnader, men ikke minst også at vi i dag er i ferd med, eller de rammebetingelsene som gjelder for vindkraft, er under endring. Det gis i dag investeringsskattekreditter opp til 30% for prosjekter som settes i drift i år, mens det reduseres til 26% neste år og 22% i 2022. Så det gjør at det er et insentiv for de utviklerne som har prosjekter om å realisere de nå, og det ser vi at det er veldig sterk aktivitet. Det her viser utviklingen for vindkraft, men vi kan også se på sol, hvor det er en massiv vekst i år. Hvis vi ser på første halvår av 2020, så sto solenergi for 37% av ny kraftproduksjon. Og vi ansetter stadig nye folk for å kunne dekke det markedet som er knyttet til store solparker som bygges rundt omkring i USA. Og det er også noe som er interessant, er at du finner utbygging av vindkraft og til dels sol i områder som i dag har kanskje vært mer knyttet til bruk av kull og fossile energikilder. Så vindkraft har et belte fra Texas og opp gjennom USA. Når det gjelder da den utviklingen som kommer fremover, så er det klart at det er veldig avhengig av det senatssituasjonen som Guri var inne på. Uten støtte i senatet så er det vanskelig for Biden å få gjennomført de store reformene. Det som også ble nevnt, og som er muligheten for fornybar energi, er jo at det bidrar til arbeidsplasser. Og at det i så måte er en positiv interesse for de investeringene som kan gjøres innenfor fornybar energi og tilhørende infrastruktur som trengs for en energiomstilling. At man ser gevinster også innenfor energieffektivisering for å bedre effektiviteten i amerikansk økonomi. Noe av det som vil styre tempoet knyttet til nedgangen i bruk av fossil energikilder, er jo konkurranseforholdet mellom fornybar energi og da spesielt gasskraft der i dag. Og da er en ting er, altså forventningen vår er at i hvert fall nærmeste tiden med lave gasspriser, at det vil være vanskelig å konkurrere ut gasskraften på samme måte som hvis man hadde hatt en enda raskere kostnadsreduksjon. Men over tid så blir det konkurransebildet tydeligere. Hvis det da satses ytterligere på teknologiutvikling eller det legges til noen justeringer i rammevilkårene, for eksempel gjennom CO2-prisning, gjennom de forskjellige initiativene som finnes, så kan det bidra til at man får en enda raskere utbygging av fornybar energi på bekostning av bruk av gass i energimiksen. Og det, hvis vi ser på bildet fremover, så har jeg her tatt med en graf fra vår Energy Transition Outlook, hvor vi ser på primær energibruk etter kilde i Nord-Amerika. Og i vår region som vi dekker i analysen, så har vi inkludert Kanada og USA i regionen Nord-Amerika, mens Mexico er knyttet til Latin-Amerika. Og det slående med dette bildet er først en klar videre energieffektivisering, og det er delvis knyttet til en elektrifisering
hvor elektrifisering innenfor transport er viktig for den reduksjonen innenfor olje, som vises gjennom det stadig mindre røde feltet i grafen. Og kull er jo i ferd med å bli faset ut, og vi tror helt ikke det kommer til å komme tilbake i en betydelig grad i energimiksen. Og den store endringen er jo da veksten innenfor sol og vind, som ligger på toppen i grafen her, og som da vil konkurrere mot gass. Men som vår forventning er at gass vil være den dominerende energikilden gjennom hele perioden, og vil stå for opp til ja, ca. 40% gjennom hele perioden. Så fossile energikilder, det vil stå for ca. 56% av primærenergien i 2050, sammenlignet med 80% slik det i 2018. Så en betydelig endring, selv om det ikke når samme nivå som i en del andre økonomier. Hvis vi ser spesifikt på kraftproduksjon, så er og noe av det som er jo at det skjer en stadig elektrifisering, økende bruk av transport basert på elektrisitet er en driver, men også elektrifisering innen andre sektorer. Så jo mer fornybar energi vi har i elektrisitetsproduksjonsmiksen, jo lavere blir de totale utslippene i amerikansk energiforsyning. Og her ser vi at vind er i dag den største og raskest voksende fornybar energikilden. Så, mens sol også har en veldig sterk vekst. Og i dag så altså vi forventer at sol og vind vil utgjøre ca. 45% av energimiksen innenfor kraftproduksjon, og det er landbasert vind. I 2050. Og det er ja, en utbygging på ca. 7 gigawatt i året innenfor da, vindkraft. Samtidig så ser vi også at offshore vind er noe som melder seg på, den øverste blå feltet her. Og det er ca. 28 gigawatt som ligger med ferdige eller planlagte prosjekter ut fra de rundene som har gjort i flere områder. Spesielt langs østkysten i USA, men også enkelte områder på vestkysten, hvor også det er aktuelt med flytende havvind. Så vil jeg avrunde med å gå tilbake til de amerikanske tallene, eller de USA-tallene, og da tallene fra det amerikanske energibyrået. Vi prøver i vår analyse å legge til grunn hva som vår forventning av politikkutviklingen, mens EIA er tydelig på at de kun tar inn over seg allerede vedtatt politikk. Så det som en ser i disse grafene er jo at ja, innenfor kraftproduksjon så er det fornybar som har den store veksten, og det er drevet i dag av vind og i økende grad av sol. Og så ser man også at naturgass har en stor rolle og vil fortsette å øke sin posisjon. Balansen mellom naturgass og fornybar vil være drevet av det kostnadsbildet og de insentivene som legges til grunn. Og vi legger til grunn fram mot 2050 en CO2-kostnad i USA på 50 US dollar per tonn, men det her kan jo være variasjoner utenfor at det er forskjellige klimasamarbeid i USA, som også Guri nevnte. Det er 438 byer som har gått sammen om å ha en aktiv klima- og energiomstillingspolitikk. Det er 25 delstater som har en klimaallianse, og det er 8 delstater som er veldig tydelige på sin ambisjon om å få en kraftforsyning som er karbonnøytral i 2040. Så det er en aktiv omstilling. Heller enn drevet av store endringer i politikk, så er det drevet av de kostnadsreduksjonene som skjer. Så
vi ser ikke at det vil være noe voldsomt store variasjoner ut fra den politikken som føres, men at det vil være en sterk mulighet for en raskere utvikling innen fornybar energi. Så derfor er jeg veldig fornøyd med å kunne jobbe med rådgivning innenfor fornybar energi og kraftsystemet med tanke på å bidra til en videre teknologi og kostnadsreduksjon og realisere disse prosjektene. Og med tilhørende da, reduksjon i klimagasser. Så takk for meg. Ja, Erik Dugstad, dette var veldig nyttig, også dette. Så det kommet inn et par spørsmål, eller egentlig kommentarer også, og det ene gjelder dette med hvordan du omtaler fornybar energi i prosent, målt som input i energisystemet. Om måler vi bruk av energi, står det her, så blir jo andelen mer enn dobbelt så stor. Ganske enkelt fordi at når det gjelder fossil energi, så forsvinner jo en stor del ut til ingenting, altså det blir sløsing underveis, man kan ikke bruke det. Mens det samme tallet for elektrisitet jo at der kan man utnytte nesten alt, så derfor blir de tallene dine, det ser kanskje litt stusligere ut enn de i virkeligheten. Hva tenker du om det? Nei, det helt riktig. Altså, vi benytter egentlig samme metode som IA og andre, ja, til liksom store miljøene for å kunne ha sammenlignbare tall. Men hvis vi tok all den solen som falt ned i en solpark, og ikke bare den elektrisiteten som ble produsert av sol, så ville vi få et mye større tall da på primærenergi i de grafene som vi presenterer. Så i så måte så er fornybar underrepresentert fordi vi måler det i form av den elektrisiteten som tas ut både fra vind og sol. Så det noen som nevner dette med Tesla her, altså de nye selskapene som kommer, for man har så lett for oss å snakke mye om de gamle selskapene som har vært der i årevis, og som kanskje ikke er like omstillingsdyktige eller like mye på ballen som de nye, og det noen som på ballen når det gjelder utvikling både av energi og biler og batterier, så det jo Tesla. Hvilken rolle tror du de kan spille, de nye, litt sånn framoverlente, kan spille i dette med temposkifte i energiomstillingen? Jeg tror jo at all den teknologiutviklingen som skjer, der er det veldig positivt med at det er nye aktører som kommer til, og ny teknologi som utvikles. Tesla har jo absolutt bidratt til et raskere skifte innenfor personbiltransport enn det man hadde forutsett tidligere. Det var først når Tesla kom med en ordentlig bil, at det virkelig skjøt fart på troen på bruk av el innenfor transportbil. Så den type aktører er viktig, og så ser vi også at de store kapitalsterke aktørene, sånn som oljeselskapene, de søker allianse også med nye og mindre selskaper, nettopp for å kunne ta del i den innovasjonskulturen og kreativiteten som finnes i noen av disse organisasjonene. Erik, bare hold deg litt her. Et spørsmål til deg, men først må vi bare få inn Henrik Hallgrim Eriksen. Kan du logge deg på mens jeg stiller meg siste spørsmål til Dugstad? Dugstad, det jeg tenker på, du nevnte dette med at det skal mye vind, eller har kommet mye vind inn, og at det er mye vind i pipeline i USA. Betyr det at de på en måte har sluppet unna den voldsomme negative hva skal jeg si, omtalen og det miljøet man har fått rundt dette med vindkraft i Norge? Det er jo slik at USA har ganske mange store åpne arealer, og mer spredt, i hvert fall når du ser da på de regionene hvor vindkraft er utbygd, gjennom midten av kontinentet. Så det er ikke like mye i konflikten, men du har jo også områder der hvor det er konflikter i arealbruken. Enten det gjelder utbygging av skifergass, eller det gjelder utbygging av vindkraft.